Ola Bonde og Bobsing går langt opp i heia, alene han rår med traktor og han som kom seg frem. Men han savner en budeie i sitt stusselige hjem. En kveld han sitter med grisen og ler, ser han at han egentlig vil noe mer. For grisen skal slaktes, bli til julemat, og Ola savner sånn sex og prat. Så reiser han med traktoren ut ved gangsland, med seg på bonderomantikk og krysser fingra for han. Ola skulle ut og finne seg ei, så foster opp unger og slupe han reine kjæring som lider og holder seg godt. Og lopetikken åpen, da knar han godt. Ola skulle ut og finne seg ei, så foster opp unger og slupe han reine kjæring som lider og holder seg godt. Og lopetikken åpen, og knar han godt. Åra går unna, de er knapp etter fire sesonger og fortsatt null nok. Kanskje litt av må senkes, tolerere litt tull, og skala må senkes litt nærmere null. Det ser dårlig ut for en bonde fra vest, ingen ser ut og vil ri hans hest. Derfor en ting å gjøre på dette tidspunkt, på ikke flyte til Thailand eller finne seg noe tungt. Så Olav tønte traktoren ut i ganske land, meldt seg på bonderomantikk og krysser fingra for han. Ola skulle ut og finne seg ei, skal fostre opp unger og slupe han reine kjæring som lider og holde seg godt. Og butikken åpne når knar han godt. Ola skulle ut og finne seg ei, skal fostre opp unger og slupe han reine kjæring som lider og holde seg godt. Og butikken åpne når knar han godt. Etter turen til Thailand er Ola på gang. Fann seg ei rype fra det eksotiske land. Du snakker ikke språket, så branden er snøv. Men Ola han gir faen, han har finnet seg ei raud. Ola reiser utenlands og fant seg ei, skal fostre opp unger og slupe han reine kjæring som lider og holder seg godt. Og butikken åpen, så lett Ola han godt. Ola reiser utenlands og fant seg ei, skal fostre opp unger og slupe han reine kjæring som lider og holder seg godt. Og butikken åpen, selv etter Ola har gått. Oi, dæven.